Dear Santaya, you have been the best person ever. Det er en god begynnelse. Den kom i går. Vi får se hva vi har i dag, da. Kjære julenissen. Hva er den der til Santa her, da? Oi, så kommer den her. Jeg har møtt fetteren din. Jeg får jo lov til å være fetteren til nissen, ja, da. Vi sier jo gjerne det at den ordentlige julenissen, han er så sky. Det er jo ganske utrolig å tenke på at vi sitter her altså med skoleklasse fra andre siden av jorda, som skriver til Santa Claus 1440 Drøbak. Men det er en kjempejobb, dette her, å gå gjennom bare disse brevene. Dette er første gang jeg sender et brev til deg. Jeg sender brev til deg fordi jeg tror på deg. Her står det vannpistol og prompepute. Det går liksom aldri av moten. Lego og prompepute, det er vinnere. Det er jo ganske tynn adresse da, når det er ikke stavet til riktig Nordpol engang, men det kommer altså fram. Du ser nå at det faktisk mangler et frimerke også. Min rolle er, skal vi se, jeg må bare ta den. Det er fra jul. Jeg henter brevene hver dag på posten, fordi det er vi som har fått i sin tid postadressen til nissen. Nå skal vi se. I år ønsker jeg meg mest alltid en søt valp som ikke blir så stor. Og to lastebiler vil han da for sikkerhets skyld, og så mange politibiler du kan få tak i. Det ser nesten japansk ut, men det er mye fine skriveøvelser her. Jeg har jo en klassiker her. Men han går på den lille smella der med å ønske seg først fred på jorden, og så ønsker seg maskingevær og usynlige straks softgun og spionutstyr. Det er jo ganske utrolig når du begynner å få brev fra for eksempel Irak, Iran. Og det er veldig spennende å se også på hvordan ønsken er, for det er ikke bare barn som skriver, masse voksne. Og det har også vært brev som har vært veldig tøffe å lese. Vi får ikke så mange av dem, men de du får, de husker du jo. Finnes Nordpolen nå lenger, eller har den smeltet helt? Ja, det er jo et spørsmål en kan stille seg. Vi sender jo alle beste ønsker om at ting må gå bra. Alle skal virkelig ha det hyggelig i hverdagen.